Mitt hav, min himmel. Helgelandskysten. Av Inger Ove Tysnes. Boka tar for seg Helgelandskysten fra nord til sør. Den reflekterer forfatterens selvopplevde steder og stemninger til havs og fjells, og konsentrerer seg spesielt om områdene ved og rundt de syv søstre. Med kart over området. For å lese mer om boken, klikk linken under.